Det er også en utfordring at til tross for stor fremgang i nord, så har vi mange som ikke er i arbeid, et såkalt utenforskap, som vi skal stifte nærmere bekjennskap med i løpet av konferansen. Det handler om hvordan vi kan få alle til å være med i den gode, fine medvind, som selv i november kjennes som en fønvind. Hei alle sammen. Det er fint at det går an å gjennomføre konferanser i en annerledes tid. Selv om vi ikke kan møtes fysisk, så trenger vi møtepunkter for å utveksle tanker og erfaringer og høste inspirasjon til videre innsats. Derfor er jeg veldig glad for å kunne bidra her i dag for å snakke om og lytte til et tema jeg brenner for, nemlig hvordan vi kan inkludere flere i arbeid. Medvind har dere kalt konferansen. Det liker jeg. Det er håpefullt og fullt av energi. Etter sist overdose jeg hadde i fjor, i oktober, så bestemte jeg meg rett og slett for å ta grep over mitt eget liv. For jeg så jo utfallet på hvordan jeg kommer til å ende hvis jeg fortsetter. Og da bestemte jeg meg første omgang og så gå ned til Fontenehuset. For jeg ville rett og slett gjøre en endring med både meg selv og livet mitt. Men da har vi en situasjon i Norge i dag hvor 39% av de grå betaler for 61. Og det er klart, du trenger ikke å være statistikksjef for å skjønne at det er en litt dårlig brøk. Ikke sant? Det er ikke nødvendigvis bærekraftig. Mange av de ungdommer som Nav snakket om var frafallselever. Og ungdom med kun grunnskole utgjør altså 60% av disse her som er utenfor, som er NEETs. Og andelen marginalisert ungdom, den tenderer til å være økende. Så dette var det gruppe som var viktig å forstå seg på. Ja, jeg heter Kevin Simonsen. Jeg fra Team Ung Inko og begynte på anleggsskolen for å ta gravemaskinen. Uten Inko og Team Ung så hadde jeg ikke hatt muligheten eller motivasjon til å fære på anleggsskolen i Sør-Reisa. Det fikk jeg høre om mens jeg var på Team Ung, og etter det så kan jeg søke meg ut i jobb. For de som har skolelei og har en bakgrunn, så sier jeg at de har mislyktes kanskje litt der de har slettet med i utgangspunktet klarer de her tunge teoretiske tingene, så er jo denne delen en måte som er rast å komme kanskje ut i jobb. Jeg tror faktisk at vi har en match her. Ja. Skal vi si at vi har en avtale? Ja, skal vi si at vi inngår en avtale? Vi inngår en avtale. På direkten. På direkten. Altså, vi kan ikke gi noe klem, men det skulle vi egentlig ha gjort. Vi skulle jo ha klemt hele gjengen her, men det var veldig flott. Da har altså Arctic Race og NAV i Nordland, Troms og Finnmark inngår en avtale som vi skal snakke litt mer om. En av de viktigste oppgavene vi har som samfunn er å sørge for at alle er inkludert. Det kan ikke understrekes nok hvor viktig det er for hver enkelt av oss å få ta del i arbeidslivet, føle seg verdsatt og få bidra. Og som samfunn er vi avhengige av alle. Jeg hadde problemer med å finne meg en jobb som jeg kunne trives i, fordi at jeg har en sykdom som gjør at det er litt vanskeligere for meg å kommunisere med folk og presentere meg på en god måte. Så jeg gikk til NAV. Jeg fikk varig lønnstilskudd hos dem, så gjorde det at det blir lettere for meg å finne jobb. En energibunt som alltid snakker varmt om inkludering og mangfold. Ta vel imot Peter Stordalen. Hei Harstad, hei til alle dere som følger Medvind-konferansen 2020 digital. Alle mennesker kan få en mulighet hos oss. Kari eller Shiva, Ola eller Ali. Mangfold er noe av det som er med på å skape den unike kulturen vi har i Nordic Choice. Og det er det kanskje jeg er mest stolt av. Det er mangfoldet. Det at vi dyrker mangfold i Nordic Choice. Jeg heier virkelig på det gode initiativet som også illustreres godt i denne konferansen. Jeg oppfordrer enhver arbeidsgiver som tenker på rekruttering, ta også kontakt med oss i NAV, og da håper jeg du også blir overrasket over hva vi kan tilby, både av
arbeidssøkere og bistand. Tusen takk for invitasjonen og for oppmerksomheten.